Skottland et helt nydelig land. Og noe av det mest fascinerende de gamle slottene, som man finner bare en kort kjøretur utenfor Glasgow. Mange av slottene forlatte, men noen av dem kan man faktisk overnatte i. Og det en opplevelse du aldri kommer til å glemme. Bruk mobilen i hele EU og EØS uten ekstra kostnad. Les mer om Roam Like Home på telia.no.